Her. Det er god heterogenesitet i programmet, og nå går vi til avdelingen for sjefer. Og da er det en veldig bra start å starte med professor Sigbjørn Smeland. Han er leder for klinikk for kreft, kirurgi og transplantasjon, og da er det ikke mye igjen, Sigbjørn. Men vi gleder oss til å høre hva ledelsen gjør for å fasilitere kreftgenomikk i klinikk. Vær så god. Jeg må faktisk si at jeg ble veldig imponert da jeg også så du var forfatter og hadde utgitt da boken sammen med Blomhoff og Grønli om fruktbar kunnskap om mannens edlere deler. Ja, det liker vi. Ja, det skjønner jeg du interessert i. Ja, takk for oppspillet. Hva gjør ledelsen? Vi gjør en hel masse, selvfølgelig gjør vi det. Bare ta med den egiske, den kom på mandag. Det synes jeg er utrolig bra, det er arvesølvet vårt og med kreftregisteret. Det som er viktig, så får du selvfølgelig kommentere i etterkant, da, men det som er interessant nå, det er egentlig det at nå er overlevelse for kvinner og menn og tjent klisslikt. Det har aldri vært sånn før, og så er det den dippen vi ser spesielt for menn da. På mortaliteten, som er på en måte det som er to strekgrunner for kreftutviklingen. Det skaper jo et ganske godt bakteppe for hele diskusjonen, og derfor jeg liker å ta med det bildet, og nå kom det på mandag. Det er ganske tidlig på året, det er 2013, men om to år så har dere dette her på en måte 4. januar, tenker jeg. Skal vi se. Bare ta med den greia der også, at dette er jo ikke bare et nasjonalt problem. Vi vet at kreft øker, men det er ikke et problem bare for Norge. Det er jo altså the biggest killer, rett og slett blitt. Og etter hvert som du får kontroll på infeksjonssykdommene, sånn noenlunde. I Afrika for eksempel nå, så er jo dette, det har blitt nummer en. Det er ganske verd å tenke på den ekstreme økning, og i et helsesystem som er helt annerledes enn det vi har. Hva gjør vi? Bare si at altså, dette har jo vært en identifisert på en måte viktig område, og det er mange som gjør noe. Det som er viktig for meg er å tilrettelegge altså, for forskning med både infrastruktur og sikre at det er de rette folka på plass. Vi har jo ganske unike og flotte muligheter i Oslo, og dette er det instituttet som Gunnar leder, og hva vi har her, og da ser vi at vi matcher ganske godt opp i forhold til det som kreves i genomikken. Og det har jo vært på en måte noe som fagmiljøene har kjempet for all del. Det er jo den viktigste forutsetningen, for ellers så får du ikke penger til det greiene der. Men det har jo vært en veldig klar prioritering, hva vi har satset på av viktig infrastruktur, knyttet blant annet opp til genomikk, og også den siste dyre-MR i forbindelse med den med instituttet som stod ferdig i 2009, og som det alltid ligger i etterkant noen viktige investeringer. Så det var jo en veldig tydelig satsing, de pengene vi brukte der. Det var jo, om ikke annet, så var det i hvert fall tosiffret millionbeløp. Når det gjelder altså, hvordan du fordeler penger, så er det utrolig viktig at du vet at de pengene går til miljøer som er i stand til å, skal vi si, håndtere de og forvalte de på best mulig måte. Og det har jo vært noe som har vært viktig i OS, og noe som har vært viktig i KKT, og Stein sitter jo her, og du skal ha honnør for det. Altså jeg mener at vi har en bedre struktur enn alle andre klinikker i forhold til hvordan vi klarer å mobilisere i forhold til satsinger. Og OS har Bjørn Erikstein, var Bjørn her i dag, jeg sa at navnelappen lå igjen, men han var her, ja. Han vil jo ha, altså, setter av noen midler til såkalte institusjonelle satsingsområder, og så er det på en måte «made the best win», sånn er det. Og det som er hyggelig for meg da, som klinikkleder, det er jo da at vi 3 av 5, og så var vi egentlig veldig delaktige på nummer 4 også, så det er en veldig forskningstung klinikk, og dette ble nettopp Anita nevnte jo nettopp fra det prosjektet som Ragnhild leder, som er et av de 5 altså innen kolorektal kanser, som definitivt har relevans i forhold til genomikken, og det illustrerer altså hvis det er bra, sterke miljøer og godt gjennomværet søknader, så får man faktisk penger. Og så prioriterte vi det i den lille potten vi har, Stein, til
vurdering, altså på klinikknivå, ut fra de totalsøknadene og valgte å fordele noen penger til såkalte da KKT-satsingsområder. Og der ser dere også at dette er jo ikke bare genomikk selvfølgelig, men det er jo et da som altså personalized cancer treatment med Åslaug og jeg har ikke sett Åslaug, men jeg har sett Kjetil i hvert fall. Så det kommer noe, og det er uttrykk for selvfølgelig, en ting er en prioritering fra vår side, men det andre er at det er miljøer som er i stand på en måte til å motta de pengene og forvalte dem og oversette det i god vitenskap. Hvis jeg ser, dette er min vurdering, jeg viste denne bildet i fjor, og da var det ganske nytt i Lancet Oncology fra mars altså 2014, hvor det var behandling av metastatisk mammakancer, og hvor du kunne altså si at behandlingen var da personalized av også veldig høyt tall i 13% av disse over 400 pasientene. Og det er liksom det gamle slogan fra John Mendelsohn, altså han var tidligere sjef på MD Anderson i mange år. Altså the genes not under the tissue will steal the treatment. Det som vi har vært på MD Anderson, de har jo ligget litt før oss i forhold til dette her, og det erfaringene fra dem er at som jeg skriver her, altså cirka 30% av så finner etterhånd som de kan bruke, og også det ganske interessant konsept, altså matched therapy, altså hvor du gir medikamenter altså i henhold til det du finner, som er da actionable genes, altså, så gir det bedre, noe bedre responser. Og så er det noe som han Gordon Mill, som leder det personalized medicine i Houston, som han er veldig opptatt av, de få, altså den halen der av noen ytterst få prosent, hvor du har altså unusual eller remarkable responders, hvor du får komplett klinisk respons, hvor du virkelig har gjort en forskjell på pasientene. Så er det vanskelig å vite egentlig hva akkurat det der. Likevel er mitt inntrykk, så får dere komme med at dette her, akkurat den tida der, hvor du bare går på fisketur og ser om det er noe, og du gir et medikament, den er litt forbi. Vi etablerer for så vidt teknologien og apparatene, men vi er nødt på en måte å komme videre enn den pionertiden. I hvert fall sa de det utrolig tydelig i Houston. Det var veldig klart. Og her er bare på en måte litt av, dette har vært nettopp det de sa her, på en måte om heterogenitet. Altså vi har jo et langt stykke å gå. Vi var oppe i 70% nå, eller 69,8 liksom, femårsoverlevelse. Vi har et langt stykke å gå. Så er det ikke sant, noe av det som er paradokset her, det er jo det at det meste av det medikamentelle kreftbehandlingen vi gir for enkeltpasientene er unødvendig. Med de konsekvenser det har, men det er det som er realiteten. Altså, vi klarer ikke å plukke, altså, hvis vi er fornøyd, hvis vi hever overlevelse på mammakans med 5%, det vil si at 95% av de pasientene så er det medikamentet unødvendig. Så det er klart at vi har en lang rekke å gå her, og det er ingen tvil om at genomikken er det, altså etter mitt skjønn, et helt sentralt, om ikke det viktigste, i hvert fall helt åpenbart at det må inn for at vi skal på en måte få svar på dette her og endre dette i forhold til pasientene. Så hva gjør vi? Dette har jeg rappet fra Gunnar. Vi tenkte litt på det, og vi forberedte oss litt før vi dro til Houston, altså hva er strategien, og det er litt av på en måte, det er jo den midtpanelet her som egentlig er viktig. Det der er også ganske viktig, altså fordi genomikk er jo, molekylærpatologi er jo genetiske analyser. Og genomikken må jo integreres i molekylærpatologien. Det er ekstremt viktig. Og det er en ganske stor utfordring, og det må jo patologene på en måte svare opp på. Altså patologifaget kommer til å endre seg. Men for klinikerne er det helt avgjørende at vi får svaret på en måte integrert med nødvendig klassifikasjon og prognostisk og prediktiv, ikke minst, informasjon fra ett sted. Og molekylærpatologi er jo genetiske analyser, om ikke genomikk. Men det må tydelig komme inn. Det er helt, helt avgjørende. Og det er jo, som sagt, det som jeg kjenner best, det er jo sarkomer, det var det jeg en gang drev på med. Magister, ikke sant, så er jo det for eksempel veldig tydelig inne. Det varierer. Det som er viktig for oss er jo på en måte hvordan vi etablerer denne her.
Og det på en måte den strategien som vi må tydeliggjøre og materialisere slik at vi får det finansiert. Vi litt ferdig med en del her, men det som de gjør for eksempel i Houston nå, så begynte de med 50, og nå har de 250 som de standardiserer på, ikke sant? Som de kjører alle pasienter på. Og Leonardo fikk vel på en måte den kunnskapen han trengte, og vi kan jo standardisere og gjøre det akkurat på samme måte, slik at vi standardiserer hvordan vi på en måte sorterer ut pasientene. Og at vi da ved den type sortering på en måte treffer pasienten i forhold til kliniske studier. Da har du forlatt på en måte den litt bare at du finner, leter på en måte bredt og håper at noe passer. Det passer vanligvis ikke. Jeg tror jeg skal bare gå videre. Det som har skjedd, og det er ganske viktig for dere, altså det var jo et nasjonalt prosess om personalized medicine eller persontilpasset medisin. Mange av dere var involvert i den. Det var kjørt altså gjennom ROF-ene, og den ble jo konkludert med den i fjor, og vi spilte inn flere av oss på en måte i forhold til en høringsrunde. Det er liksom nå trinn 2, og det oppdraget det kom, tror jeg, i går eller sånt nå. Altså fra HOD, ser dere her, hvor da helsedirektoratet er gitt i oppdrag for 2015 å utarbeide i løpet av året altså en nasjonal strategi for persontilpasset medisin i helsetjenesten. Og da er det bare sånn at begrepene er klart. Persontilpasset medisin er jo nødvendigvis ikke bare kreftgenomikk, men kreftgenomikk har jo vært veldig sentralt i persontilpasset medisin, og kanskje for sentralt egentlig. Det dreier seg om andre ting enn genomikk. Og så er persontilpasset medisin, det er mye annet enn kreft også. Kreft er jo selvfølgelig en helt sentral sykdomsgruppe, men i hvert fall i det nasjonale perspektivet her, så er det mye annet som kommer inn, som jeg har listet her, ikke sant? Og det er ganske interessant, altså psykiatrien, arvelighet er jo ekstremt viktig når det gjelder psykiatriske sykdommer, for eksempel. Og der har vi jo miljøer i OS som er ikke bare ledende nasjonalt, men mer enn det. Det som har vært viktig som et konsekvens på en måte av de prosessene som er gjort her, og det er apropos det med ledelse, hva jeg kan gjøre og hva som er min rolle, det var jo blant annet at vi klarte, Gunnar har vært involvert i det, Leonardo var involvert i det, å mobilisere at vi i hvert fall fikk en konsensus i OS, der har det jo vært to sterke miljøer altså når det gjelder genomikken. Vi fikk en enighet i Oslo, der har vi et sterkt universitet med to sterke fakultet. Og så fikk vi til og med, og det er forskningsdirektøren også i OS, han kjenner det, han har samme etternavn som meg, var også sentralt i denne prosessen, slik at vi fikk en nasjonal søknad til NFR. Og den, altså jeg vet ikke hva som det svaret, det kommer ganske snart. Men det er en kjempesøknad, altså hvor du får hele T-packen, altså alle de Illumina-maskinene som vi plasserer rundt i Norge, og får vi til det, så er vi en helt annen modus, ikke sant, Leonardo? Det er du enig. En av de kommer i så fall til deg, så får vi se. Men da er jobben gjort, og det har vært ganske mye ledelsesarbeid, og det har vært veldig gode aktører også, som har gjort at vi har klart å samle alle kreftene for å i en søknad, så får vi se hva dommen på en måte blir fra forskningsrådet. Det er også etablert gjennom dette her, altså at vi har et nasjonalt nettverk. Så konklusjon, og det tror jeg dere skal lese, altså det er en betydelig politisk interesse, ellers hadde ikke HOD sendt ut dette her. Dette er jo på en måte når det kommer fra departementet til direktoratet, så er det en politisk signal. Så skal vi svare opp i løpet av året gjennom den prosessen. Avhengig av det, så kommer helt sikkert på en måte, hvis man gjør det på en bra måte, så kommer det penger. Det er jo sånn, og da kommer det inn i statsbudsjettet for året etter. Når det gjelder nasjonale nettverk, så er det jo på en måte NGCG, som Ola er helt sentral i. For min del så skal jeg følge opp, og det er noe av det jeg sier i forhold til de prosesser som er viktige for å få midler inn. Vi, i forhold til de satsningsområdene, og den handler på en måte frihet som vi har. Når det nye OCC-bygget, Kjetil, når det kommer, så samlokaliserer vi
patologien og forskerne på kjernefasiliteten, altså Hege og Leonardo, nettopp for å fasilitere, og det er klart det var jo et forslag som kom fra dem, og Gunnar kom på det, men min er jo selvfølgelig rolle i det, er jo understøtte det, som en forutsetning nettopp for at vi skal da styrke kreftgenomikken over fra instituttet over i diagnostikken. Så mener jeg det, og det er litt sånn, onkologer og patologer må mobiliseres. Det, noe, det som er krevende her er at det er på en måte den nye teknologien og den nye æren rundt det, så kjører man i de faggrupper man har. Det er mange gode eksempler på det, men det er ekstremt viktig altså, at vi også klarer å mobilisere på en måte noe, på tvers av de nasjonale faggruppene, og det er en utfordring, og så kommer patologifaget til å bli endret av dette her. Det er helt nødt til å bli. Da må jeg stoppe her sånn. Slik at du kan få noen spørsmål. Jeg skal bare si det der. Det var fra i New England, og det er sikkert mange av dere lest. Altså Harold Warmes. Jeg traff jo han når han var i Oslo for et par år siden. Han har jo fått Nobelprisen og leder jo da NIH nå. Og hva det har gjort i USA, og han har jo da i samarbeid med altså fått presidenten på en måte til å stå for dette her. Jeg har egentlig håp, jeg. Det blir jo ikke Obama som gjør det, men i den strategien som nå er lagt opp, at vi er i stand til å få en tilsvarende på en måte dekret, altså politisk, ikke bare tilslutning, men at du får på en måte også en finansiering opp mot et prosjekt, men da må det være nasjonalt, og det er vi ganske gode på vei til å få til. Takk. Tusen takk for det, og da er det helt sikkert spørsmål. Jeg ser det første. Det er Jan Helge, og så har jeg Yin Sheng. Jeg har i de siste 20 årene undervist alle doktorgradsstipendiatene på det medisinske fakultetet. En tilbakemelding hver eneste gang, vi har det altså tre ganger i semesteret, det er at de stipendiatene som har halv klinikk og halv forskning, de sliter. De sliter fordi veldig mange av de opplever at de kliniske miljøene ikke prioriterer forskning, og det mener jeg er et ledelsesproblem å få ryddet opp i. Slik at de virkelig får, altså på papiret så har de 6 år, men i realiteten har mange av disse knapt 1 år, fordi du står ved siden av det, du kan ta. Klinikken spiser opp forskningstiden. Er det, samler du på kommentarer, eller vil du kommentere fortløpende? Gjør jeg kan godt bare ta det, altså det har du selvfølgelig, er det, altså forskning er jo på en måte en av hovedoppgavene, og det mener jeg, det viser vi til på alle måter, altså at vi gjør det, og så kan jeg slå meg liksom på brystet og si at vi er faktisk veldig gode på forskning, altså. Og så er det noe med sånn, litt den type tekniske, hvordan du ordner opp i dette her for å sikre. Det nytter ikke å gå etter lunsj inn i instituttet eller på en måte på labben, det går ikke. Så det er noe sånn tekniske grep som gjør at du sikrer, altså at forskning er forskning og omvendt, altså. Jenshi. Ja, Ying. Nei, jeg er veldig glad for at du nevner patolog, fordi til og med vi var litt skuffet av å se på den rapporten av persontilpasset medisin i helsetjeneste, da var patologen lite omtatt. Så, men det viste seg at det er jo også litt vår kanskje egne skyld, men vi drukner jo også i rutinearbeidet. Men nå er jo, siden jeg er leder for den norske patologforeningen, så vi skal ha årsmøte neste uke, og da var det fokus faktisk på persontilpasset medisin. Vi skal få med patologene, og det er viktig at det implementeres i LIS-utdanning. Og da, nå er det blitt obligatorisk kurs på molekylære patologi og hospitering, og man skal være det vi på lab og nettopp for å kunne sette fokus på det. Takk for den kommentaren. Da har vi Ian Mills. I might be picking up on a point that has just been made, but I mean, do you think that the funding structures are suitable to support a national personalized medicine initiative? In other words, you've got these workflows in place. Do you think, you know, fueling those workflows with PhD students and postdocs who might be on 3-year contracts is the right way to ensure continuity within those flows? Or do you think that there's a need for, you know, a new career track, in effect, within medical research, i.e. a
you know, staff scientist track with, you know, more long-term job security. It is an important question exactly that you're asking, but I think that is not only to personalize medicine actually, and I don't know the way that they will support personalized medicine or cancer genomic with money, but I expect actually from what I said when the Bent Høie actually when we had started this process, and the politician, they know that the way to make a change is by law and put money into it, and I expect from 2016 or something. But how they will do that, I don't know. I don't know the details. But we will have an influence on that. Giske Ushin? Sigbjørn, disse store initiativene, de applauderer sikkert mange her også. Men det et problemområde som ikke vi har tatt opp her I dag enda. Vi skal få den slutten av dagen. Og det altså da det etiske, og altså da lovgivningen. Fordi at per I dag så lovgivningen, den gir oss noen problemer. For eksempel, fra kreftregistrets side så vil vi gjerne hjelpe til og så være et sted hvor man kan da få denne informasjonen. Men dette blir også vanskeligere og vanskeligere, for vi nærmer oss da det punktet hvor det jo da bryter mot lovgivningen, for det blir vanskeligere og vanskeligere å skille mellom tumorens genetikk og da det arvelige komponenten. Og etter hvert så blir dette altså da kommer vi til å bryte loven. Så dette må ryddes opp I. Så Vær så snill, og så ta med det, og så husk det fremover. Det helt enig, og det var faktisk litt hvis du leser den der, altså kommentaren der, det jo bare to sider, og sånt, og det ganske greit, og det et av de utfordringene som og det som poenget nå med cancer, når det bare, han seg 30% som dør av sykdommen, så kommer veldig mange til å dø av andre ting, ikke sant? Og da reiser du det spørsmålet, og genomikken rundt kancerpasienten dreier seg ikke bare om å ha kancerkontroll, men det også på en måte risiko for annen ny sykdom I lys på en måte av den kreftsykdommen man har hatt. Så dette vi nødt til å møte, og for deg, så, I og med at du har på en måte et lovverk som bare tillater opp mot kreft, så skaper jo det nye utfordringer, og det rett og slett ikke tenkt på. Så det utrolig viktig at det blir inkludert videre I prosessene. Det reiser spørsmålet, for eksempel, og jeg tok ikke opp det, om du skal kjøre genpanel, ikke sant? De 250 på Henry Andersen, eller om du skal kjøre altså, mer detaljert genomikk, og det kan være jo viktig, ikke sant? Altså, det jo ikke viktig nødvendig. Det ikke bare kansersykdommen som viktig for deg når du en gang kvitt, han har sagt, vellykket behandlet for en kanser, for eksempel. Jeg vil bare få lov til å tilføye en liten kommentar der, og da tror jeg også det veldig viktig å skille mellom hva som loven og lovens forarbeide, og ikke minst sporadiske tolkninger av lovene, og det tror jeg også veldig viktig å skille på, fordi at man sier veldig mye rart angående lovene. I så måte. Det tror jeg du kjenner godt. Så, men I alle fall, nå har vi siste mann ut, Hans-Petter Eikestad. Ja, som leder, hva ser du for deg? Er det livlaget at vi på et vis har forskjellige miljøer I Norge som konkurrerer med hverandre når det gjelder utvikling av persontilpasset medisin, eller vi et så lite land at alt bør sentraliseres et sted? Hva tenker du om det? Ja, det du altså, legger opp til, jeg tror på en måte det nasjonale perspektivet et veldig fortrinn på en måte I Norge, og I den grad vi klarer å mobilisere det, og hvis du leser de oppdragsdokumentene, jeg gjør jo sånt da, jeg vet ikke om alle gjør det liksom, så det veldig viktig med det, altså den nasjonale, skal vi si, nettverk, nasjonale, altså tenkningen, og lykkes du med det, så det ikke bare taktisk, men det også hva vi kan på en måte levere ut I verden, og så det helt riktig at risikoen med det at du får en toppstyrt organisering, at det på en måte at det ikke reelt sett en dynamikk I de nettverkene, og det må man jo bare ha en veldig bevisst holdning for det blir jo helt feil, ikke sant? Absolutt helt feil. Da vil jeg si tusen takk igjen til deg, Sigbjørn Smeland, og så går vi videre til neste sjef, som Bjørnar Gilje ved Universitetet.